Dette er gutta. Gratulerer folkens. Det du hører på nå stemmen av Bergen, nemlig Trond Vatten Sveitene, og dette gutta på gulvet. Og det sending nummer 3 for Herres år 2023. Og med meg, som alltid, har jeg mine gode venner og kollegaer. Først ute, veteranen. Trond Knudsen! Jeg har en kuk større enn BMS sin kran på Laksevåg. Ja, når jeg har reisning, så hører jeg både lyd og horn og løvstakken. Nei, dere skal få gleden av Knudsen etterpå. Dette var faktisk Anders Skoglund. God dag, god dag, og hei igjen. Ja, og personen min neste på listen her. Ja, det er meg, Trond Knudsen, og det han sier her stemmer jo selvfølgelig ikke. Jeg skulle jo kjørt liten sportsbil for de som har lest Dagblad her om dagen. Så det er greit. Hello, Trond Knudsen, here I am. Vi får gratulere redaksjonens medlem Bjørn Tore Olsen, som i år da fyller 50 år. Han sa han skulle liksom på en eller annen fest. Vi vet ikke hva slags fest det er. Svingersfest. Ja, Milffest, Bøttplagfest. Bjørn Tore Olsen. Det går jo ikke. Jeg får bare håpe at han får våte og villige pakker, kan du si, til bursdagen? Ja, det tror jeg. Det først, la oss gå til, ta en liten tur til Bergen her, du. Og for det første var jeg faktisk nødt å gratulere bompengelisten som hadde en konsert for lønne. Ja. De hadde en konsert om støtte mot bybane over Bryggen. Ja. Konserten var først og fremst for å protestere mot bybanen over Bryggen, fordi at det kom til å rasere Bryggen, kulturscenene, alle kulturscenene på Bryggen. Når de skal ha denne jævla konserten sin, hvor har de den da? Har de den på Bryggen? Nei, de har på Riks. Logikken er jo helt å ta og føle på. Jeg så jo det var en ung og virkelig ung og vital gjeng som hadde møtt frem der, altså. Det var mye grått hår. Ja, det var det. Ja, ja, ja. Og jeg så til og med de sang Bergensangen, og alt skulle være så jævlig sånn påtatt høytidelig, og jeg så til og med han Tor Endresen opptrådde, og han var nå så vidt litt ydmyk igjen og sa at jeg skal ikke blande så mye bort i politikk, for det er ikke så veldig peiling på, men jeg begynner, hvis det er mulig å finne en annen løsning i Bryggen, så, enn å bybane over Bryggen, så ser jeg helst at man finner en annen løsning. Og du skal ha det, Tor Andersen, du har jo vært mye mer ydmyk enn mange andre i den neite bybanen over Bryggen, eller såkalt Bryggens venner, my ass. Men da kan vi berolige deg, Tor Andersen. Du har et ærlig spørsmål. Er det mulig å få bybanen i tunnel i stedet for over Bryggen? Nei, det er det ikke. Nå vet du det. Og jeg har faktisk sett disse fagrapportene, og ja, det er ikke bra. Ja. Så man må gjerne diskutere. Men jeg ser, hadde de samme personene som gjør dette her vært like entusiastiske for å få bilen bort fra Bryggen, så hadde vi hatt en fin kulturscene, en masse fine kulturscene på Bryggen for mange år siden. Men disse gruppe menneskene her som står i denne Bergenslisten, jeg har aldri vært interessert i å fjerne biltrafikken fra Bryggen. Det kom først nå. Det er liksom den gangen FRP-ere plutselig sa at nei, men vi kan jo lage buss i stedet for bybane. Ja, men hvor har det vært å lage buss i stedet 50 årene da? Overhovedet ikke. Nei, og bybanen kommer til å fullstendig til å rasere
den gode følelsen du har når du sitter og tar deg en utepils på bryggen. Så den følelsen har ikke blitt ødelagt av tungtransport og dundret over det, liksom, de siste 50-60 årene, liksom. Nei. Nei, ok. Men stillegående... elektrisk bybane, det et problem. Da blir det vanskelig. Det kan ikke ha vært en spesiell interessant konsert, for det var ikke de store navnene faktisk som var der. Jeg kan ikke huske hvis Tor Endresen liksom var... Ja, ok. Men uansett... Jeg vet ikke, jeg. Han har vel aldri vært politisk interessert, Toren, har han det? Nei, han var jo veldig tydelig på det at han og det skal han ha, liksom at nei, han har ikke peiling på, han vil ikke blande seg for mye i bypolitikken. Det er jo en ærlig sak. Ja, det er det. Så sa han presset han at han var veldig glad i bybanen, synes bybanen var fantastisk flott, og men ville gjerne at, så sa han at han ville gjerne at bybanen skulle gå helst i tunnel i stedet for over bryggen dersom det var mulig, og så presiserte han veldig at dette hadde ikke så veldig peiling på. Men når du har stilt spørsmålet på Tor Andersen om det er mulig, så har du fått svar nei, det er ikke mulig. Nei, det er ikke det. Egentlig veldig enkelt. Vi må faktisk hedre personer, og gud, det her er ikke lett å hedre faktisk, for det er en av mine virkelige idoler. Han har fulgt meg liksom fra barndommen, fra ungdomstiden og opp til i dag. Jeg mener denne mannen, som jeg kommer til å nevne, er den mest undervurderte popmusikeren internasjonalt, en av de. Og han var sånn som han fortjent så mye heder internasjonalt enn det han fikk. For stemmenprakten hans er nydelig. Teften for gode popmelodier er suveren. Frank Kammersland. Ja. Det var forferdelig trist. Pogopops, Popium, The Love Connection og soloartist. Mannen har vært, og til og med han lå døde, så kommer et soloalbum til, og det klarte å komme et Pogopops-album i fjor. Så liksom, ja. Det er forferdelig trist, og jeg har ikke hørt så fantastisk mye på Pogopops eller han opp igjennom, men selvfølgelig, som alle andre som var ung på 90-tallet, så var det umulig å ikke få med seg Pogopops. Og det var jo sånn, og mye av soundtracket den første delen av ungdomstiden da. Sånn gymnasietiden og sånn. Så det var utrolig trist. Ja, så du sier, kunne gjerne fått mye mer heder og anerkjennelse. Ja. Jeg sitter på fem av albumene hans her i hylla som jeg kjøpte. Jeg var god brisen på en eller annen. Du må ikke være brisen og glad i å kjøpe plater og være på Apollo samtidig. Så jeg hadde jo vært der på en eller annen fest, og der var det masse Pogopop-plater på tilbud. Jeg rappet med meg fem stykker pluss Pumpel and the Pills, som også begynner det da. Ja. Så jeg liksom var på mange artister som liksom håper det jeg ikke fikk sett før de døde, gikk bort. David Bowie er en, Prins er en annen. Og ja, det finnes sikkert flere andre også. Men jeg hadde liksom håpet jeg skulle få med Pogopops, og det nærmeste jeg kom var faktisk under pandemien. Alle konsertene var utsatt. Under pandemien så hadde de en sånn live-konsert da. Så du kunne betale for over nettet. Fikk du aldri sett i live Pogopops? Nei, jeg gjorde faktisk ikke det. Jeg så selvfølgelig Frank alltid på gata. Jeg tror ikke han kjente meg igjen. Selv ikke fordi alle de fantastiske filmene jeg har spilt. Men nei, jeg fikk ikke sett det, og jeg skulle se det, og så ble det avvist på grunn av at han var syk. Ja. Så ja, det endte som det endte, men uansett, skål for Frank. Skål. Jeg kjente han fra langt tilbake siden når jeg jobbet ute på byen, for da ble du kjent med alle. Men nei, han var jo en helt utrolig fyr. Jeg var på et par bra narspill, og det var jo mange herrens år siden når Pogopops var store. Og for en hyggelig fyr, altså. Ingen sånne primadonna-nykker, noe som helst. Altså. Han var liksom en av gutta på narspillere. Ja, ja, kjempemann. Det der er veldig trist, altså. Ja, det er det. Og jeg kan liksom ikke... Nei, jeg har liksom ikke ord, men uansett... folkens, kjøp platen, og jeg får si det sånn, jeg gledegruer meg litt til det siste solbombet han klarte å
och pressa ut. Lite sån Freddie Mercury takter över det kan du se. Du jobbar till the bitter end. Ja, det är tufft gjort. Bortsett från att jag personligen och det är nog för att säga kritiker då kan, men jag har ju aldrig av en eller annan grund kunde jag har aldrig likt varken Freddie Mercury eller Queen, alltså. Jag är fullständigt klar på det är bra band och man var flink och bandet är stort och allt det där, men det har aldrig varit min musik av en eller annan grund, så jag har aldrig likt det. Och jag har fått massa pappar och vänner och kjente och folk runt om, för jag har sagt min hjärtens mening. Men när jag vuxit upp på Laxvåg så gick ju det i ZZ Top och Maiden och Metallica. Vi var lite sån hardcore mer på rockaren. Det var lite för soft liksom. Jag vet inte, det har något med det att göra. Kanske. Det var ju ungdomen och sedan, jag har aldrig varit fan av Queen alltså. Jag såg aldrig den där filmen om han och liksom tänkte, nej det där gidder inte, det är inte min grej. Ja, men se filmer om artister är helt ubrukelig för alla dessa filmerna är stort sett faktiskt lagda av samma mal och det är inte för att fortälla historien, det är just för att sälja produkter. Och jag är många år fan av Queen och jag har sett filmen där många ting som överhuvudtaget inte stämmer där. Jag vet inte hur många jag kan gå igenom hela filmen, det är ting som det är som grejt du tar dig kreativ frihet, men det är en fri, ting som jag bara för Det här kan summera in på 30 sekunder kan du se. Han sitter i 1979 som en dama som har slått upp med 2 år för och ser på hennes till konsert som inte blev hållt för 1985 på ett kontinent att inte var för på för 1981. Mm. Okej, okay, det hördes lite nördigt ut, men det hördes lite nördigt ut, men det är faktiskt sanningen. Och det är bara begynnelsen och det är liksom som filmen om Elton John, jag såg det inte akkurat mycket detsamma. Och när jag tänker tillbaka på Johnny Cash filmen som egentligen var ganska grej och god och gott spilt, mycket av detsamma. Problemet med mig för Queen filmen var ju att en person som faktiskt var högst levande där, tre personer blev framställd på en måte som är orolig, inte sant? Jag kan gå in på det, men och det är liksom han. Det är inte så många år sedan den personen döde. Man blir framställd i ett lys som är ganska de grade fel. Jag vet att alla låtpriser han är hos skuespillaren som spelade Freddie Mercury, han är en jävla god skuespillare. Jag har sett det Mr. Robot och flera andra film. Man var en revva Freddie Mercury. Jag beklager. Han förtjänar fan inte prisen för bästa skuespillare på den rollen. Nej, sant. Jag kan inte uttala mig för jag har som sagt inte sett det. För det intresserade mig mitt i brunöga. Det är bra, det är den sista sändningen tror jag Knudsen är. Så sån är det. Nej, men alltså grejt nog, Hollywood ska ha sitt och Hollywood ska ha sitt. Uansett. Jag är helt på nivån där Knudsen alltså. Jag har heller aldrig likt varken Queen eller Freddie Mercury för så vitt. Men all respekt för allt han har fått till och fick till och gjorde och sånt, men jag har aldrig varit min musik heller. Så du är inte helt freak där alltså. Nej, det är två stycken här i Bergen här då. För Guds skull, det är ju några folk som jag hör mycket musik och är glad i musik och kultur, men det är ju några ting jag hör alltså, själv Wagner så är ju bra klassiskt, men det är liksom inte, jag är inte så glad i klassiskt, men jag känner ju att det är kvalitet eller Beethoven för landsaks skull, men det är inte det jag hör för mycket på då. Alltså, det är ju det det går i. Folk kan ju vara flink för det om jag likar det. Jag tar ju inte fra de äran för sina musikalska och kunstneriska färdigheter. Celine Dion är flink, hon. Jag kan inte fördöma musiken hennes, men det var lite samma som Alice Cooper för några år tillbaka. Han blev spurt, han hade sagt att hon var flink och då hade folk sagt att han var en stor fan. Och det var liksom, men när historien kom fram så visste han att det var, liksom inte helt historien då. Han fortalte liksom att Alice Cooper hade varit på datter hans 13-14 år och var så stillin i åntan. Så då gör det som pappa gör, ikke sant? Du ger dig skicklig elaften och ja, något som var på speciellt. Och så hade hon kommenterat liksom att showmässigt, liksom, hun kommer ner på ett flygande piano. Altså, det är knallbra. Och det hade du liksom ja. Selvfølgelig en fjärd bit, 10 höns, ikke sant? Du känner ju greppet, ikke sant? Ja, men alltså för Guds skull, jag var ju på ABBA-konsert här i höst, sant? Och på den där show i London. Och jag var ju sant, alltså, det var jag gjorde ju det mest för turens del, för vi var en del vänner och kjent och mycket damer, dessa damerna som ville. Och för all del,
Nej, det var ju inte det som var grejen med London. Det var ju att gå på pub med gutter sånt. Men alltså jag måste ju se att det jobbet var ju jävligt fatt. Det var ju vanvittigt bra regi och allt detta här sånt. Alltså jag kan inte se något annat sånt. Det så avatarerna, det såg ut som det var Abba som stod på scenen och det var ju så en rockkonsert med hög ljud och lys och show och grejer. Det så bra ut, det så bra ut vad det så där. Ja, men jeg er jo, altså Abba er jo ikke, jeg mener en gammel rockersonkel Trond, sant? Altså hva faen? Men det var jo helt konge. Altså jeg kan jo ikke si noe annet. Det var jo drittøft. Og det er jo definitivt lagt. Produksjonen var jo enorm. Men hvordan ser Avatar ut på scenen? Jeg vil liksom, hvis det skal bli liksom the next step, liksom, jeg vet ikke... Nej, jeg vet jo at de har kjørt noe Michael Jackson-show rundt om med det. Nej, det var jævlig, for det så ut, så det var de som sto der mest. Nå satt vi, jeg husker ikke hvor vi satt, men vi satt jo et stykke fra, det var jo jævla svær arena, det var jo mange tusen mennesker sånn. Så vi satt vel kanskje midt i sal, men nej, det var helt vanvittig. Det så ut, så det var de som var der. Det var dritbra lagt, det, altså disse teknikkene og det opplegget der, det må jo være elitens produksjon, altså det ikke det tvil om, det var kanonbra. Men hva sa du at det var avatarer? Ja, det var avatarer, altså det de kaller det, disse her, det ser ut som Abba sto der, det var jo gjort med film og prosjektorer, og jeg vet ikke hvordan de gjør det, for det ikke mitt fag, men det så ut som Abba sto på scenen, altså. Og så selvfølgelig har jeg jo sett bilder av disse her, så det var jo liksom 70-80-talsversjonen, og ikke i dag, så de er gått opp i 70-årene hele gjengen. Jeg vet ikke om de lever alle eller sånt. Så alle lever faktisk, alle lever mest forgående. Ja, nei da, det var en vanvittig bra greie, altså, det må jo ikke tilstå. Men sånt, det er liksom ikke, hadde liksom de vært et av de hippe bandene i dag, jeg tror neppe jeg hadde stilt på koenget for å kjøpe lett til det, sånt. Men jeg hadde altså, jeg hadde gjerne kjøpt billetter til Maiden eller Metallica eller noen rock'n'roll. Ja, men tenk om så tenk hvis Bjørn Olsen kunne spilt inn og hatt porno forestillinger på samme måte om avatarer. Ja. Avatar Olsen, det hadde vært noe. Avatar mitt porno liksom. Det har jo vært helt konge. Det må jeg få til en eller annen gang. Det vil jeg jo tro. Men han har jo bursdag i dag, så i dag må vi være litt snill med han. Synes jeg. Ja, du har rett. Vi har jo reklamert for produksjonsselskapet hans Årebæk. Jeg prøver liksom hver bide gang jeg ser noen produksjonsmuligheter og tagget på Facebook nå, men det ser ikke ut å være muligheten for det lenger. Jeg kan ikke skjønne hvorfor. Ja, men Facebook er jo helt fukt opp for tiden, altså. Men det er jo fordi vi er begynt å bli gamle, det er jo gutter. Altså, jeg satt og leste om hvor du skal promotere deg, enten du skal selge et produkt på en nettbutikk, eller du har noe politisk å si, sant? Altså, jeg har jo vært litt utett av hvordan justisministeren var. For det første synes jeg hun en, ja, jeg skal ikke bruke det uttrykk om hun. Men sant, jeg liker hun ikke. Jeg synes hun har vært feig i disse her forskjellige, det er jo helt annen greie, men NNPF-sak og alt dette. Men damen er jo helt ute, men hun bruker jo TikTok, og det er jo det som er greien. Skal man nå ut til folk, så er jo det TikTok som er greien nå. Altså, Facebook er jo så gammeldags at det er jo snart spindelvev og støv på. Det er jo bare gamlinger som bruker det nå. Det er så tragisk for at vi må påløse enda mer sånne EDB-greier også. Ja, det er jo det. For disse EDB-maskiner er jo ikke for oss som er litt seig i fingeravtrekk og oppfattelsen på sånne. Sånn, det går jo unna. Og nå kommer jo han Zuckerberg, eller hva han heter, sånn. Nå kommer jo dette nye, sånn. Nå i 2023, nå må vi gå med briller alle mann, sånn at vi slipper å ta frem telefonen for å være online og følge med. Bare vi på oss et par briller, og så får vi alt inn rett på nettet, enten det ene eller det andre. Bjørn Tor Olsen har jo laget en egen versjon som du får alt rett inn. Ok, uansett, du trenger bare ta på brillene. Ja, men jeg trenger ikke å få inn sånne ting. Det ligger lagret fra jeg var 10-12 år eller noe sånt, siden har det bare blitt sånn. Vi skal gå litt, når vi først snakker om Facebook, så må vi gå litt på helsedirektoratets litt merkelige regler her, for at mange bryggerier, de er på Facebook og sosiale medier. Men hvis noen tagger de bildene,
så det plutselig reklam og forbudt, og da kan de faktisk bli bøtelagt. For jeg kan skjønne at hvis du jeg skjønner helt hvordan dette foregår, for du viser produktinformasjonen din, og det går helt fint. Det helt, da helt lovlig, men hvis noen tenker ditt produkt, da det reklame. Ja, men det jeg skriver da, det saken her. Så når starter ordningen med hva som blir reklame, hva som fabrikkeinformasjon, altså, ja. Ja, men ja, nei, det der helt sykt. Og det var en venninne av meg som skrev en, et eller annet på Facebook om dette. Liksom, ja, hva skal vi gjøre nå? Hvem skal vi tagge? Så jeg sa, vi får tagge de bryggeriene som lager dårlig øl. Det må jo være greit, da. Men jeg har en episode med det der reklamegreiene for mange år siden jeg var i utelivet. Og det var rett og slett at jeg fikk skjenkekontroll, og de klaget på noen greier vi holdt på. Det var nede på Sakkariesbryggen, på den gamle Tex-Mex-restauranten. Ja. Det kalte opp, og skjenkekontrollørene stod der. Det var den gangen vi stengte klokken ett, og skjenkingen var ferdig halv ett. Og så var det noen som hadde nattklubbevilling. De åpnet lenger, men vi stengte i hvert fall ett. Klokken tre minutter på halv ett står der en eldre kar og en ung fyr som knapt så ut som var gammel nok til å komme inn på stedet. Hvorpå de klaget på noen reklame. De mente det var brudd på reklamegreiene. Jeg ble ganske forbannet og ba de gå, og nektet å skrive under på papirene. Noe så tøft å gjøre om for skjenkekontrollørene på seg. Og de ble jo sure, og han og gamlingen hisset seg opp og ble ufin og bante og svor. Jeg sa, hvis ikke dere går, så henter jeg vakten og hiver dere ut. Og det er jo ganske drøyt, som sagt, å si til skjenkekontroll. Hvorpå at de truet med at politiet skulle stenge stedet, da? Ja, det må dere bare gjøre seg, for før de har tid å rykke ut, så har vi stengt uansett. Så det bare stikker det, og så tar vi det. Dette finner meg ikke i. For de var frekke i kjeften og ufin. Så jeg tar det med Grogårdens skjenkesjefen på mandag. Og da fikk jeg faktisk rett. Og vi slapp å få hverken prikker eller inndragning av bevilgninger. Men da sto jeg på mitt. Så det, og det var en reklamesak. Jeg trenger ikke ta hele historien nå. Men det er helt sykt. Det er jo grenser for hva man kan... Altså, det er jo helt latterlig at... det er at en eller annen sitter på terrassen sin og tar et bilde og tenker at han tar seg en... En øl fra et bestemt bryggeri, så kan bryggeriet bli bøtelagt. Det er jo helt fullstendig latterlig. Altså det er jo så komplett idiotisk. Ja, men det er jo liksom sånn, det er jo sånn i den saken her så er liksom med bakgrunnen for hele eller saken, og at det er jo noe sånne der anti-alkoholfundamentalister i helsedirektoratet som finner på sånne regler hele tiden, som sier seg selv er helt fullstendig umulig å etterleve for bryggeriene. Blant annet det med sosiale medier i dag, selvfølgelig, altså de kan jo ikke noe for at folk tenker de i bilder, altså det er jo så jævla latterlig. Det er jo vanlig så pleier egentlig jeg å vise at når slike tilsyn og etater kommer med ting, så pleier jeg å være sånn, ok, men det er politikeren som faktisk avgjør, og det er helt riktig, ja. Det er politikeren som lager lovene, ja. Men her, som her godeste person sier her, det ser ut til å være en type innstramming uten at det har gjort noen endring i loven. De har bare tolket det strengere enn før. Mm. Ja. Så her er noen nye personer som bare velger å tolke loven annerledes enn det ble tolket før. Og da mener jeg at da bør politikerne bare komme på banen, så bør de bare lage klare regler, for det blir for dumt. Hvis jeg sier å ta en handelsnapp om... nei, uff. Ja, men altså, ja, så da... Det der som du sier der, tolke loven, det der har jo vi hatt noe, jeg vet ikke om, om vi skal ta det opp en gang, men altså det har jo vært med i forbindelse med politi og NNPF og det der, sant? Altså folk tolker jo loven som de vil tydeligvis, altså, sant? Og politikerne, og der har jo politikerne vært satt stille i båten, i hvert fall de som regjerer for tiden. Det er jo sånn. Ja. En helt annen sak, men altså, det er jo tydelig at, jeg vet ikke, politikerne henger jo rett og slett etter på mange. De klarer jo ikke å få med seg alt. Jeg skjønner jo det, nei, at og krig og alt, at det gjerne er viktigere enn enkelte av våre interesser, sånn i det daglige, men
är det politiker, och dere är ju faktiskt politiker. I hvert fall. Ja. Ja, men så att det är ju ja, men det är ju alltså och det är många av de så här lokala små bryggerierna så ja, Salikatt och det här sånt och många av de där äger i Flom, sånt. Det är ju folk som skapar distriktsarbetsplatser. Anti många av de här bryggerierna håller ju till ute i distriktsnorge och faktiskt skapar en form för för att i distriktsnorge kan du faktiskt få tak i stort areal, inte allt för dyrt. Ja. Där du kan starta ett bryggeri och du kan ge arbetsplatser till folk lokalt, sånt som för exempel AG har lyckats med då i Flom i Sogn. Ja. Kjempe succé. Och det ja, feje med whisky och gin distilleri ja, ja. Så den gamla fabriken där och så allt. Det är ju helt otroligt ja. Att de får det till. Det är helt otroligt att de får det till, så att men det är ju igen, det är ju fucking Centerpartiet i regeringen, sant? Men det är ju inte den typen av distriktsarbetsplatser de vill ha. Nej, de vill ha de distriktsarbetsplatserna vi hade på 70-talet. Den gången det fortsatt var industri och bönder, sant? Nej, alkohol, det var inte det vi ville ha. Alltså det är ju helt fucking patetiskt, eller den här tillnärmningen till regeringen. Så jag är ju rädd för med Centerpartiet i regeringen. Så är det uppenbart att de vill, det är ju inte den typen av distriktsarbetsplatser de enkelt vill ha. Det står ju bara en annan sak med sånne der Sogndal i Sogndal kommune der Senterpartiet styrt kommune der de innskrenket skjenketiden klokken 12 på hverdager og så sier både den der studentutestedet der at ja, da kan vi bare egentlig slutte med kulturaktivitet i ukedagene og hotellet sier at ja, skal det være så jævla strengt i ukedagene, så mister vi aktivitet og markedet for å ha konferanser i ukedagene. Det er ikke det at folk på konferanser nødvendigvis skal drikke til langt på natt, men det er jo noe med å ha den strenge regelen at det er akkurat 12 som alle er i seng, liksom. Og det der er jo helt sant. Jeg har jo da, som sagt, før jeg begynte å reise på sjøen, jobbet i hotell og restaurant, og med kultur, og med, så jeg sier, hotell og konferanse. Altså, hvis ikke, men poenget er, som du sier, på disse konferansene, det er firma, det er Statoil, og det er ikke minst foreningene, de er hardcore, sant? De fyrer ja. Til 4 om morgenen, og når baren stenger, så fortsetter det narspill på annet hvert rom opp igjen noen gang. Sånn er det. Og politiske partier og alle. Og det, så er, det jeg har opplevd, det er jo det at spesielt når jeg bodde på Svalbard, der oppe så drev vi hotell og kurs og konferanse. Det var veldig mye legemiddelfirma og veldig mye politikere. Veldig mye stortingspolitikere og komiteer og sånt til å møtene sine til Svalbard. Og det gjorde de av en enkel grunn at de kunne hatt i Oslo eller et annet sted, sånn, på Stortinget i et møterom. Men de reiste opp der, og det var litt for å hevde Norges suverenitet. Altså, vise at det var vi bestemte der oppe. Og det var ofte litt media på at nå var de på Svalbard og hadde komitémøter og sånt. Jeg har møtt en haug, det var der jeg ble kjent med Bent Høy og Pølse Hansen og hele gjengen. Og de gutter der, de var jo profesjonelle, og jeg skal ikke si et stygt ord om noen av dem, for de var kjempehyggelige når du møtte dem litt sånn off record. Men de var jo med på festen, og når baren stengte, det var jo uten at akkurat dit du skulle, er noe unnskyld, men altså, greien var jo det at det var mange av disse menneskene som sitter og lager disse reglene. De ble møkkasur når baren stengte. Men da, der oppe var det gjaldt jo ikke alkoholloven. Det var jo litt sånn opp til oss selv. Så da fikk jo de med seg en flaske konjak på rom og fortsatte festen der til den lyse morgen. Sånn. Så de er jo liksom ikke bedre. Så jeg skjønner ikke hvorfor de da skal være så kjipe når de plutselig kommer i posisjon og har makt. Ja, og jeg opplevde hele gjengen på gutter på gulvet, for å si det sånn, personlig. Man var til og med med dem på det. Så liksom, jeg vet jo akkurat hvordan de er. De er jo akkurat så som andre. Ja, men dette her er jo, et helvetes jævla hykleri. Jeg skal ikke nevne navn, men jeg har jo også sett politikere som både her og der, når de har stått på en talerstol, forfekter anti-alkohol og skal stenge tidlig og sånn, men jeg har jo sett dem på fest selv, og de spytter ikke glasset, sant? Det er jo
det er jo da det plutselig lov, liksom sånn, men folk flest må liksom forholde seg til sånne og sånne regler. Så det der er jo, det, altså, norsk tilnærming til alkohol er i utgangspunktet jævlig hyklerisk. Og det har jeg for så vidt sett før, men for eksempel, ja, tilbake til disse her distriktsbryggeriene som lager mye bra og godt. Altså, de har jo fokus på kvalitet, gode smaker, ikke bare rus, men sant? Og de har begynt å lage utrolig mye, de har begynt å lage mye alkoholfritt, for eksempel. Ja. Så det henger jo, alt henger sammen med alt der. Så, altså, det er jo så, det der er jo sånn en jævla sånn 80-tallsholdning til hvordan vi skal regulere alkohol. Og det største hykleriet av alt som jeg har snakket om før, det er, altså, eller hva skal jeg si, det som har vært en suksess i Norge, det var jo på 90-tallet, når på det første så klarte man endelig å utrydde de der ståkalte avholdskommunene. Og så hadde du vinmonopolreformen, der vinmonopol ble tilgjengelig i hele Norge, og man satte ned avgiftene, det er fortsatt høye avgifter, men til et nivå der vanlige folk hadde råd til å kjøpe polvarer. Hva har skjedd? Jo, du har tatt livet av heimebrenten. Heimebrent produksjon finner du ikke lenger i Norge. Og du har... Du finner, men den er ikke... Jo, men det er kun... Det er jo ikke fordi at folk ikke får tak i noe annet, sant? Det er så poenget. Altså, før kjøpte jo folk heimebrent fordi de fikk ikke tak i noe annet til en fornuftig pris. Sant? Samme smuglespriten som var overalt i gamle dager. Det er båter som steilte inn på det her og der. Og forsynte, og ingen spurte etter aldersgrenser eller hvor mye klokken var, eller noen ting som helst. Så det er jo... Alt henger sammen, alt. Og det er jo en balanse mellom tilgjengelighet og restriksjon. Ja. Og vi har jo, som sagt, denne forbudslinjen man hadde helt opp på 80-tallet, totalt mislykket. Ja. Men, balansen har... Ja. Ja, nei, men det du sier er jo helt rett. Og da har jo jeg, og det er jo sikkert noe vi tre er enige om, forhåpentligvis, eller jeg vet jo det mange som er på mitt lag. Og det er jo derfor jeg er en helt annen sak, men jeg liker å dra det inn, for det er viktig, det er jo dette her med denne narkopolitikken. Det er jo derfor jeg tenker at man må jo, sånn som i dag, sant? Der er jo butikken åpen. 365 dager i året, døgnet rundt. Hadde man regulert disse tingene og gjort det på en litt annen måte, alle type vinmonopol. Vinmonopol er jo en suksess. Og folk reiser jo faktisk fra utlandet, fordi at i Norge så gjør man ikke forskjell på en konjak til 10.000 spenn, eller en flaske vodka til 250 kroner, eller en dyr vin til mange tusen, og en billig drit 98 på Pola. Her er det alkoholprosenten og den type ting som gjelder. Så folk reiser jo faktisk fra utlandet, for dyre viner og dyrt brennevin er billig i Norge i forhold til Frankrike. Jeg har vært noen ganger i Frankrike og er glad i konjakk og vin og litt sånn den kulturen. Det har med gammel jobb og den greien å gjøre. Og jeg har jo funnet viner i Frankrike, så jeg, den der skulle jeg hatt med meg hjem, for den der er sjeldnere. Kan jeg heller få en for bestillingsutvalget til Pole, på Pole til halve prisen av Frankrike til viner produsert, på grunn av avgiftene? Det Poleformen også tok livet av, var absolutt metanolspriten. Jeg husker metanolspriten som faktisk drepte folk på 90-tallet. Det var faktisk ganske mye folk som fikk feil partier i lynet hans. Jeg tror ikke Pole i hver videre kommune, og så forsvant den. Hjemmerett eksisterer som et kulturfenomen i Telemark og Trøndelag fortsatt, det gjør det jo. Men det er jo mest det egen bruk, og det blir, du vil aldri bli kvitt, for det er en kulturbit rundt det grannet her. Ja. Nei, vi kan snakke. Men det er jo egentlig så bra om det der. Det er jo sånn inni Adanga, sånn at jeg er ikke så glad i det, litt for søtt og litt for sånn, men den der sideren, der også har jo det en kultur for sider, sånn at eplesider og det der greiene de baler med der lotepuse, det er litt sånn harri og litt sånn greie, men det er jo en stor kultur. I dag så har jo man gårdsutsalg og folk der inne som skjenkebevilling og selger egenproduserte kvalitetsvarer. Sånn. Ja. Og jeg synes jo det er jævlig bra. For dette er jo kultur, og det er smak, og det har ikke noe med fyll og spektakel å gjøre.
Heimebrantene har jo levd til en viss grad, men det var jo en kultur inn det jeg har vært borte i, det er jo i mitt lange liv. Og det var, altså, det var jo konkurranse om hvem som lagde best sprit, sant? For smakte han fus, eller du ble jævlig dårlig etter to drinker, så ga du faen, sant? Men folk hadde jo, jeg var borte i en kar ute i Nord-Holland, han fikk noe aktivt kull som de filtrerte, brukte i produksjonen på Mongstad, sant? Denne spriten smakte jo så det beste vodka, eller ja. Sånn at, altså, det var jo ingen, det var jo bare, når du drakk den så ble du varm i kjeften, og that's it. Men ja, du ble jo full over, selvfølgelig. Men, det var ingen dårlig smak i hvert fall. Sånn. Så, varm i kjeften, var, det er sikkert det Bjørn Thor gjør mange folk i dag, typ, ja. Varm i kjeften. men jeg husker på, som sagt, på 80-tallet, det var, altså, den gangen hadde du jævla mye folk som driver med heimbrenn, så ikke hadde peilet på hva de holdt på med. Ja. Fordi at det var det de hadde råd til, sant? Og jeg husker jo, folk de der ulykkene på 80-tallet, der hele huset gikk i luften? Det var jo ganske vanlig før det. Ja. Det var vanlig før. Det gikk shit, vet du. Så var, de glemte å skru på vannet, eller de drakk litt under, og så ble de dritlige, og så der smaltes i hele huset, taket blåste. folk hadde dunket med hjemmelaget vin hjemme, som smakte helt jævlig. Men så var tilgjengelig på hele... Poenget var jo at det ble en kultur der det overhovedet ikke var fokus på kvalitet på alkohol, bare på konsum og tilgang. Ja. Altså, sant, billet. Ja. En fullstendig mislykket politikk. Det er ganske galskap å tenke tilbake på i dag. Hvor mye ulykker KrF og de der best restriktive var med på, og var indirekt, var med på å medvirke til på 80-90-tallet. Når de overlot alt sånn halvkriminell virksomhet. Altså, det er jo ganske sykt. Vi hadde, jeg må bare fortelle en historie. Vi gikk vel sikkert i, var vel begynt på yrkesen, eller gikk i 9. eller noe sånt. Så var faren til en kompis for mye på reis, og moren var dessverre død. Men gamlingen hadde solgt en vin, og han hadde brennapparatet. Gamlingen til han kompisen, vi satt der oppe en helg, og skulle vi teste apparatet? Så vi kjørte vin, og han skjedde noen brennapparatet. Det ble verdens dårligste sprit. Huset sto, og vi fikk det til å funke. For han, kompisen min, hadde jo sett hvordan dette fungerte. Så vi kjørte noe halvgodt vin fra en dunk gjennom brennapparatet. Bort og flate helvete så full vi ble. Jeg sklei fra melkeplassen og ned til gamle laksevåg. Det var snø og vinter. Jeg sklei på ræven nede gjennom hele fyllingsveien. Men det var jo gøy da. Men å sprit, tror man var det dårligste jeg hadde rukket. Jeg tror jeg kompensen meg var prøvde å lage øl, og så husker jeg det vi endte med at vi skulle spandere bort dette her på fest. Fordi at vi fant ut at vi ville holde originalvårene selv. Og det endte at alle hadde jo stort sett fått... Ja, så i magen deres ble der etter, kan du si, så jeg var glad. Jeg tror ikke de ikke ble med oss på narspill en gang til, kan du si det mildt, men etterpå er flaskene også sprengt i kleskapet hans, så jeg måtte ta falsk og spesialrengjøring, så skjønte jeg kanskje at det her var kanskje bra, det er alltid makt. Ja, nei, det er mye sånne historier, men poenget er jo det at det er jo helt latterlig. Vi er jo voksne mennesker, og i dag også så har jo det noe mer at folk reiser mer enn de gjorde på 80-tallet og den gangen vi snakker om. Sant? Altså, folk har mer kulturopplevelser, og det er jævlig mye kultur rundt dette med alkohol også. Sant? Altså, så jeg sier vin og konjakker og viskier i Skottland. Folk reiser jo på turer til konjakdistriktet for å smake. Sant? Og jeg har vært på vinsmakinger rundt omkring, og selv har arrangert vinkurs for folk. Og alt, sant? Altså, på sånne ting så sitter du ikke, det er jo ikke det fylt. Da smaker du, og du, sånn, du kan velge om du vil spytte eller svelle. Sånn. Noen blir litt begynt. Kan du huske det? Altså, svelger vin. Ikke Olsen sine... Nei, jeg tenker på vinsmakingen du valgte. Nei, men poenget er jo det. Det er jo kultur, og da er jo det helt tensikt. Det her gamle moralisten skal komme med fjaset sitt. Men det er jo som vi snakket om, Jonas skal si at det er oss, ja, men kara, dere kan jo ha en alkoholfri dag. Det er jo så mye god ljus og bruk og sånt. Så skal du litt utestelle med plass til tusenvis av mennesker og servere de i cola og saftis, liksom. Det går jo ikke det. Det er ikke sånn verden er. Du kan si til henne at det er mye god ljus i en Bjørn Thor Olsen-film også. Du kan jo si til gamle Jonas.
Donors bonus. Vi skal gå litt videre faktisk her til en annen person som får heder. Og, men problemet at i likhet med mange minnesmerker, så har ofte kunstneren en visjon, og de personene som føler seg at personen skal bli hedret, de føler noe helt annet. Vi burde snart ikke fortelle om, forklare hvem Martin Luther King uten at noen representanter for Folkets parti brukte den som eksempel i debatten om bybanen og bryggen. Ja. Jeg trenger ikke å utgreve denne debatten her. De brukte faktisk han som, ja, det var, ja. Utenom det... Hvem er Martin Luther King? Ikke han fra reformasjonen, regner med det, var han fra USA på 60-tallet? Luther, det er Martin Luther King. Ikke Martin Luther. Han skrev ikke noen teser, men... Martin Luther King Jr., han skulle få nå et nytt merke, minnesmerke i Boston. Og det har skapt litt motstand, for det ser ut som at det ligner en penis og avføring, noen som har påstått. Skal det være et minnesmerke som skal se ut som penis, så skal det være en minnesmerke på Bjørn Thor Olsen. Skal se ut som avføring, skal det være til Carl I. Hagen. Jeg ser på dette her, og hva det faktisk den kunstneren her har tenkt? Jeg synes jo at de har... jeg ser jo umiddelbart hva de mener. De mener at det både mener om penis og avføring. Ja. Og det ser jo først ut som en jævlig stor kabel. Ja. Eller altså, grotesk bilder av en kvinne som holder, tusen kvinner han i hvert fall, som holder en heftig kabel. Det kan jo ikke være en mer måte, større måte å kjende et menneskes minne enn å lage en skulptur der de står og holder en kabel. Altså, en saftig kabel. Altså, det er jo, da indirekte kommuniserer du at de bare holdt på med drit hele livet. jeg skjønner ikke hva, altså av og til sier at okay, kunst skal være selvfølgelig, ja, kunst skal få lov til å utfalle seg litt, men når du av og til leier en kunst, sier at okay, et minnesmerke som reflekterer personen, ikke gå ape shit i din kunstfunksjon, da er det visse regler du skal holde deg til. Det er, liksom, det er visse sånn konsepter og ting du skal gjøre, du skal ikke gå fullstendig galskap. Nei, jeg husker... Nei, sant? Og det de mener med kabel, det kan jeg også godt forstå. Det ser ut som... Ja, så det går jo Bjørn Thorensen høy, nesten en høy gang her i utstyr. Så det at man skal være kreativ og lage en annen type minnesmerke og sånn, dette her var påstå var rimelig misforstått. Altså, da... Der fant jeg den. Den der ser jo jævlig drøy ut, altså. Ja, fy faen. Det var jo en monsterkabel. Så rett og slett ser ut som en kuk i ene enden. Jeg husker jo når det var en debatt i Bergen, og da satt jeg i bystyret om krigsmoren. Det er en statue som står ute i langs rundt Store Lungesvann. Hvis du går tur rundt Store Lungesvann, eller går der, så går du forbi krigsmoren. Og det er et minnesmerke, ja, det er et minnesmerke som skal hedre kvinners innsats under krigen, rett og slett. Men det som greien, husker på 2000-tallet, den der krigsmoderen skulle den der minnesmerket skulle lages på plass og sånne ting, så var det selvfølgelig de som satt i den komiteen, den utsmykkingskomiteen, det var gamle menn. Det var helt fantastisk. Kun gamle menn. Og han er der, jeg husker vi traff han der, han er stakkars kunstneren, han ble jo retusjert av de der gamle, denne komiteen, jævlig mange ganger. Og det eneste de klagde på, de la seg ikke opp i noe annet. Det eneste de klagde på, det var at brystene ble aldri store nok. Okay. Det var det eneste de var opptatt, de var ikke opptatt av nok. Det eneste de kritikken de hadde var at brystene var ikke store nok på grunn av krigsmoderen. Han var jo sånn, han er stakkars kunstner, og helt oppgitt. Det eneste de ville var at det skulle store mygger på denne krigsmoderen, den gamle mennene i utsmykkingskomiteen. Helt fantastisk.
Det var helt fantastisk. Dette var gamle krigsseiler og... Ja, ja, ja. Og gjengen, liksom. Og gamle menns. Det var jo bare det du var opptatt av. Ja, jeg skal ha store nok bryst. Vi er jo menn, vi kan jo forstå, vi forstår det da. Jo, jo. Men det er jo vittig, det er jo helt utrolig. Ja. Men, nei, det ja. Nei, det er jo hva er det, Anders? Nei, altså, sant, når det en vakker dag skal settes opp et minnesmerke for innsatsen til Bjørn Tore Olsen for alt mulig, innsats som fagforeningsmann og politiker og ja, ikke minst redaksjonsmedlem i gutter på gulvet og alt mulig sånne ting, så lager du, så minner du han liksom ikke ved å sette opp en liten buttplug for å si det sånn. Altså da må jo det være en skikkelig boner så liksom, ja, noe så helst mye større og høyere enn Mikkelsen-statuen på festplassen. Det er jo på toppen av Ulriken, større enn liksom denne gamle jobbassen. Ja da, med sånn lysshow som spruter ut av denne minnesmerket hele døgnet. Da snakker vi attraksjon. Ja, det altså jeg mener da kommer folk fra hele verden for å sjekke ut. Ja, det er de som har, i hvert fall alle de som han har hjulpet med å komme opp igjennom. De kommer nok garantert for å se kunstverk. Kunstverk holdt på å si. Ja. Vi skal litt videre her. Vi skal videre til mannen med den dårligste unnskyldningen noensinne. Og det er kvinnemotstander, kvinneprestmotstander, Benjamin Anda. Han er sogneprest i Giske på Sunnmøre, og det vil han ikke være på grunn av han liker ikke å samarbeide med kvinner, og han liker ikke kvinnelige prester. Og jeg kunne forstå det hvis det var en person som jobbet i menighet, og det her ble plutselig endring i loven som gjør kvinner kan være prester. Det er kvinnelige prester siden 50-tallet. Mm. Og den norske kirka har allerede godtatt kvinnelige prester, så hvis du begynner å jobbe i en kirke der det er kvinnelige prester, så sliter du litt, for du vet hva du går til. Men det her... jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre det, men nå ber han om økonomisk fallskjerm for å gå av. Ja. Han ber om fallskjerm for å gå av, og det er liksom, jeg beklager, hvis dette her skulle være normen, så tenk hvis alle studenter som føler at, oi, vi tok feil utdannelse, gitt. Ei, vi sitter med litt studiegjeld. Ja, jeg må slutte den jobben her, jeg må ha en fallskjerm. Det er i hvert fall patetisk når du prøver å si at du kan ikke være prest eller stå i jobben fordi at det er på en eller annen måte bryter mot din overbevisning. Altså, da slutter du liksom av prinsipp. Du ber jo ikke med fuckings økonomisk kompensasjon. Det er jo helt utrolig patetisk. Hjelper meg. Du hadde jo han der fresten i Sogndal her for en tid tilbake også, så jeg vet ikke om han sluttet eller han hadde jo noen sånne greier. Det var en prest der også som var på den greien der. Mener det, hvis du er prest i den norske kirke i dag, sant, så er jo de stort sett, nå er jo jeg ateist, men altså, så er jo de stort sett fornuftige mennesker, og da tenker jeg det at det der er jo helt ut av... Jeg skjønner ikke at kirken vil... Kanskje de bare ber han slutte å finne seg en eller annen sær sekt og melde seg inn i og holde på der, leste de anene eller noe, sånn som det er da. Det, altså, ja. Nei, men dette er litt sånn som jeg husker jeg snakket med en sånn... på Osterøy, så der sørget de å forbanna løkrulle i det der... menigheten der ute på Soknerådet på Osterøy da. Osterøy henger jo stort sett sånn 30 år tilbake alle hos andre har jeg følelsen av. Resten av norske kirker har blitt ganske moderne, både i kommer til kvinner og miljøvern og minoriteter og alt mulig. Men sånn at der var det for Osterøy, så står jeg ut i noe for at de ansatte to prester og ingen av de ville vie homofile, så da hadde du plutselig altså ingen prester i den norske kirke som var villige til å vie homofile på hele denne øyen. Da var jeg snakket til med sånne
Du snakket til og med sånne der skikkelig arbeidskar, som Breial tømrer fra Osterøy, som sa jeg var innom på turlaget, så kjøpte han seg en sånn der regnbuefarget hue, så sa han, nå skal jeg faen meg gå i Pride jeg og på Osterøy. Det hadde jeg faen meg aldri trodd at det skulle gjøre, men så sa han når de stiller seg faen meg sånn at ingen prester på denne hele jævla kommunen er villig til å vie homofile, så at jeg vil faen ikke bo i en sånn jævla kommune som ligger 40 år etter alle andre kommuner. Altså, det liksom, så det liksom sånn, det jo samme greiene her, at han er fyren i 29 år gammel, så han utdannet seg til prest, begynte å jobbe i Norske kirke, og nå kommer han og sier at han plutselig synes det er blitt vanskelig å jobbe forholdet til kvinnelige prester. Det er jo helt forbannet utrolig. Ja, jeg synes det er helt utrolig. Du vet hva du gikk til, og ja. Vet dere hva? Vi hadde jo her for en del år siden, jeg tror det var når disse ungdommene, tvillingene mine, skulle konfe seg, og de er jo konfet i kirken og døft og sånt. Og jeg er gift i kirken nå, og det er faktisk i Johanneskirken. Her på Askøy da, så var det en sånn sak, og jeg ble jo jævlig engasjert. Det var en eller annen stakkars ung sognepress, jeg vet ikke om han hadde, var en sånn vikariat eller et eller annet greie, det er mange år siden, men han var en jævlig debatt. For mannen, jeg tror både mannen var homofil, og selvfølgelig ville vi homofile. Og det endte det jo med en mann endte opp i Fyllingsdalen, for der er jo det en stor bydel og sikkert et mer fritt miljø da. Altså, han ble nærmest mobbet ut av jobben. Og for mange år siden, jeg faktisk hadde 20 års bryllupsdag her i august som var. Og den gangen da, så bodde vi i byen, eller vi bodde på Svalbard, men vi bodde på Nøste, jeg hadde et hus nær på Nøste, så vi soknet til Johanneskirken, så jeg ville, som gammel laksvågskutt, ville vi gifte meg der, men jeg først skulle gå i kirken, men det ble noe Johanneskirken. Og da var Linn og jeg på et møte, og med presten og rett for bryllupet, og sånn skulle vi snakke om liv og bla bla bla. Det var en eldre kar. Og han, det var ikke så viktig for meg at det var kirke, men det var litt mer viktig for hun, og det var ferdig av det. Og så kom vi inn på dette med homofile prester og kvinnelige prester, og han da var en gammel, sur jævel. Så det at under dette møtet, det var jo nummeret før vi måtte bytte kirke, for mannen begynte jo å fyre seg opp på meg, og kjæringen satt og spente meg i leggen og var ramforbannet når vi gikk ut. For jeg tok jo opp dette her med den saken, og jeg sier det er over 20 år siden, og snarere 20 og et halvt år siden. Eller noe sånt. Jeg ble så forbannet på han den gamle gjøken som satt der. Ja, han var god venn med hun og der, en av de, ikke Rosmarie Køen, men en eller annen dame, Siri et eller annet, tror jeg hun heter. Hun var borte i Hamar. Ja. Hun, Ja, og hun var en lesbe og samboer eller gift eller gud vet hva, og sogneprest og gud vet. Ja, de var gode venner, hun var en flott dame og likte hun, og det var ikke noe personlig, men det var jo liksom hennes legning og livsstil. Og jeg bare, hva faen er det du snakker om, din gjøk, liksom? Jeg fyrte meg så jævlig opp av han av presten, vet du. Jeg tok på, faen, men det var nummer før vi måtte bytte kirke en uke før jeg ble oppe. Var det hans? Nei, jeg husker ikke hva han het, men det var en gammel bok, vet du. Sånn? Ja. Sånn, det er det for greia, da. Ha? Nei, men jeg tror jo mange av de der er vekk i dag. Mange unge prester har et mye mer modernisert syn på sånne ting. Og faktisk lever i det århundre vi andre lever i. Jeg har jo reist selv i noen år, og jeg jobbet mye i Skottland, både på østsiden og vestsiden, og på østsiden er jo Aberdeen, og der har jeg vært en del. Og der som vi pleide å laste denne båten vår der for noen år siden, der gikk vi ofte på Sjømannskirken, for det var rett over gaten, og en hyggelig par som drev meg, de er før i skilt. Men hun, damen i dette forholdet, meg, hun har snakket mye om religion, og hun er sykepleier på Feie i dag, Astrid er en fantastisk dame. Og jeg har tatt opp sånne ting med hun, og hun er jo helt enig med meg. Hun er jo selvfølgelig kristen siden hun har vært med å rønne en sjømannskirke, men det er jo en helt annen greie med de. Sant? Altså, hun har arrangert turer til sånne turer for folk, sightseeing på disse whisky-slottene i Skottland, og var med på gøy. Og jeg så hun, Sylvia Gylver, hun datteren er jo sjef for natur og ungdom.
fantastiske folk, sant? Og jeg har mailet med hun der Gylva, hun presten, og sånn. Altså, da snakker du om prester, så går han og har en normal samtale med. Selv om ikke vi, jeg er troende, og hun er det, sant? Altså, du kan jo ha et utmerket forhold til sånne folk. Det er jo sånn, hvis de, kirken vil virkelig få litt krepp, så må jo de bruke sånne mennesker i dagens samfunn. De kan jo ikke bruke de der gamle bokene som sitter der og sant? Altså, Børre Knudsen og nei, men, ja, det er det jo. Nei, men Børre Knudsen er jo over for lengst, og han er kjommien og han, sånn. Altså, de løper oppe på kåkåp og hever inn sånne dukker med blodposer. Det er jo sykt. De burde jo vært ja, de er faen med syk i hoved, altså. Ja, de er syk i hoved, jeg tror det. Nei, men altså, Sjømannskirken, de skjønte jo det at skulle de ha tillit hos sjømann, så måtte de jo være ganske liberale, for å si det forsiktig. Det var ikke, ja, men jeg er en tørst jævel, altså. Vi gikk faktisk og spiste vafler, og var med på quiz på Sjømannskirken, fremfor å gå på puben oppe i gaten, så lå jeg egentlig like nær. Vi gikk på puben etterpå, men pubturen ble kortere, sånn. Så ble det tre øl og et par whisky, så gikk vi og lå oss før vi reiste hjem ut på formiddagen dagen etterpå. Mens, altså, vi prioriterte, fordi at Sjømannskirken var faktisk så kul, at og det var ingen greie, det var ikke snakk om at de skulle lese oss noe Paul gjorde før vi startet quizen. Nei, nei, det var hello, gutter. Quizen begynner via vafler og kaffe, og de som ville ha seg en øl fikk det. Det var kun øl, sant? Altså, det var helt streit. Ja, det var ikke snakk om noe annet enn det. Fantastisk opplegg, altså. Ja, nei, jeg mener jo... Ja. Jeg vil si at jeg mener jo fortsatt at den norske kirken må begynne med kirkepils. Jeg, som sagt, jeg ser jo... Ser jeg, for å kombinere to ting like, altså, ser jeg julegudstjeneste for, litt på julaften, jeg stiller time for meg selv og tar meg et par juleøl og ser på julegudstjenesten på digitalt da. Og det samme gjør jeg på påskeaften, da tar jeg en skarpen og et par påskeøl og ser jeg følger påskegudstjeneste på TV eller på nettet da. For jeg synes liksom det er fint og avslappende å kunne kombinere liksom. Så jeg synes jo Norske kirke, altså få et eller annet sånn eget avlukk i kirken, og der folk kan få seg en liten, ikke noe sånn fyll og spektakel, og det er ikke det jeg sier. Altså for all del, det skal være ordentlig, og folk skal oppføre seg, men med et eller annet sånn et eget rom der du kan sitte og få deg faktisk en glass vin eller et par øl under gudstjeneste. Altså, herregud, kom igjen, såpass fuckings raus og liberal må vi kunne være i 2023. Men jeg må jo si det at skulle jeg på et eller annet tidspunkt finne tro, så håper jeg faktisk at det kan bli katolikk, for jeg har mye svin på skogen, og da tenker jeg det der med synsbolag, så går det skrift og sånt. Det må jo være bra, og når du ser, jeg er jo glad i gamle mafiafilmer, du ser alt fra Sopranos til Gudfaren går og skrifter innimellom etter de har drept noen og pushet tonnevis med heroin og ja, sant, liksom, så tenker jeg det der må jo være en greie for meg hvis det først skulle begynne, for da kan du inn og fortelle mine synder og håpe at det kan være du vet, da er det jo ja, nei, jeg får jo håpe at altså hvis Bjørte Olsen hadde blitt katolikk og gått til skrift, så hadde jeg trodde det var glory hole han hadde lyst til å ikke kuken etter ja, hva så synder han lille luk og der sto han da har man kjøtt kuken ja, det er glory hole de har katolske kirke, å, genialt hva er grunnen til dine ja nei, Anders hva er grunnen til dine synder, gutten min ja, det er jo er det kuken som har fått meg som 40? Det gjør så mye rart. Bare flekker han frem. Ja, ja, bra. Jeg kunne sagt ekstremt mye om den katolske kirken. Vi skal snakke mer om kirken fremst neste gang, folkens. Men så klart, folkens, alle gode ting kommer til slutt, og det der blir slutten for sending nummer 3, 2022. Så dere ser, vi begynte å kjøre litt mer lokalt, og det kommer vi også til at vi skal gjøre fremover. Ja, for jeg mener podcasten trenger det. Vi har ikke blitt invitert på Drammen podcastfestival, fy. Vi er en av Norges eldste podcast, vi burde vært invitert litt, men no fucking way. Dette har uansett vært gutta på gulvet nummer 3, 2023.
Du kan høre oss på Spotify, på iTunes, SoundCloud, Anchor Breaker, alle tjenester som podcast på. Lik siden vår på Facebook, og lik gruppen vår på Facebook. Vi kommer kanskje inn på Twitter også på hvert. Så var det for noe. Vi har sett mitt navn Trond Vatten Tveiten og med meg. Du har lyttet til en gutta på skolen. Og Trond Knudsen. Da ønsker dere alle fart. Treffelig aften. Ha det bra. Hei, hei. Hei.